I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan beskjære et bilde i Photoshop. Og for å gjøre det så må vi bruke et verktøy som heter Crop Tool på engelsk, eller beskjæringsverktøyet på norsk. Og det finner du i verktøykassen på venstre side. Der er verktøyet. Og hvis jeg klikker og holder inne musepekeren så ser du at dette verktøyet det er en del av en større gruppe, og her er alle verktøyene i den gruppen. Men vi skal bruke dette verktøyet som heter Crop Tool. Tastatursnavei er C på tastaturet. Og når jeg velger den, så får jeg disse ankerpunktene rundt bildet. Og det er disse du bruker for å tilpasse beskjæringen av bildet. Så da kan jeg dra inn her, dra inn der eller utvide, og dra inn der eller utvide, og så videre. I tillegg så kan du flytte beskjæringen ved å klikke i midten og så bare dra rundt. Og når du har fått en beskjæring som du er fornøyd med, for eksempel hva om jeg hadde gått for noe sånt som dette. For å ta i bruk denne beskjæringen så kan jeg enten trykke Enter på tastaturet, eller gå hele veien opp her og klikke på dette ikonet her, det er akkurat det samme. Men før jeg gjør det så skal jeg bare gå bort her, fordi dette er litt viktig. Her står det Delete Cropped Pixels, og det betyr hvis den er skrudd på, så vil Photoshop slette alt som beskjæres. Hvis den er skrudd av, så vil Photoshop ikke slette det som beskjæres. Og jeg skal ikke slette det som beskjæres, og jeg klikker OK. Og det betyr, hvis jeg hadde valgt flytteverktøyet eller Move Tool, og jeg hadde begynt å bevege dette bildet rundt, ser du at pikselet ligger der fortsatt. Men hvis jeg hadde brukt beskjæringsverktøyet, og så beskjært mens Delete Cropped Pixels var aktivert, og jeg hadde klikket OK, følg med hva som skjer når jeg velger flytteverktøyet eller Move Tool. Da har vi faktisk slettet de pikslene. Ok, så det var hvordan du kunne beskjære et bilde i Photoshop. Det er slutten på denne videoen, og da ses vi ved en senere anledning.